Ja. Snurr. Dette var Erlend Fyland. Overhåndet Det prisen for årets spiller sesongen 2012. Den gjengen her med, det kan man si, som trenerens favoritt, som til og med tilbyr seg å spille kampen og RSU, og mener det. Det gjengen til Christian Hagen, med 1-2 husstemmer, var det. Foran de andre to kvinnsmeldingene på henholdsvis 18 og 15 poeng, som hadde fortjent å få en pris. Men det var gjengen til Hagen som overtriller, og jeg vil få gratulere Hagen med det. Tale, ha han opp da. Nei, men Uda Esker vel. Hold han over. Jeg kommer. Og vel, Tale. Ja, det bare takk for tidlig. Og takk for meg. Og for deg, jo, ja.